engelska King James, Psalms, PS. Danska Bibelen fra 1604 til 1632. Psalmebok. Her stendur et P, men du sier salmebok, men der skriva PS. Luther 1545. Salm PSALM. Førska King James. Matteus 26:30. Og tøyder du sunnkje ein lov salm. PS. Ja. Tøyder du sunnkje lov salm. Så hette reformationsbibelen her. Her skriver så hvis her. Engelska King James. Kong Christian satte 1632. Luther 1545. Og førska King James. Ja, så det her. Noe annet pregg. Hvordan vi i Oslandet. Tar finnes under Bibelen 1544. Hvordan var det her? Jeg skal vise der. Hette inni av kajet ved. Inni av kajet ved her sarstu. Her bøynt. Gudbrands Biblian. B-I-B-L-U-I-A-N. Tog at ui av islandskun et lengt i. Biblian. Gudbrands Biblian. Trust av henne. Det teker et kvarter at åpna til hon dokumentet fyller 50 megabyte. Det heter en innskanning av en opprunaligere Gudbrands Bibel fra 1544. Her sørst du. Her sørst du jobb, og så kommer Saltaren. P-S-A-L-T-A-R-E-N. Saltaren. Det vil si at det Saltaren til gammalt år for Solman eller Solmabøkken, men her sender PS. P-S-A-L-T-A-R-E-N. Saltaren. Sartu det. Og sartu Ruth R-U-T-H. Det akkurat som jeg har skrivet det. Og sartu her ute. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomion. Ja. Men her sartu Saltaren. Og det var òsne ui annakvart. Luthers Bibel eller gamle domsko. Her stod Saltaren, ja. Var det Luther? Ja, der salter. Så du hatt et høyde. Hatt et iverordne høyde, Saltaren. Ta tog som man også om enskun, the salter. Det ikke vi salta gjerra. Men så øyde det lukkavel solmur, PS, P-S-A-L-M, men Saltaren. Herfra hever Gudbrandur finnjat her, Saltaren. Det vil si at hever han skulle skriva solmur, så hever han skriva P-S-A-L-M-U-R. Sjálvandi hever han til. Så tid som flenn etter heson, at der sender salmur i PS. De vet at jeg skal snakke om. Tid stand utanfor reformationsbibelna. Tid slett ikke reformatører sjálve. Tid unga viring for Guds åre. Så du vet som her var viring for Guds åre, vi har viring for hver en bøkstav. Hverjum tog i øynast av bøkstav. Og som vi langt har sagt oftane, så føreska King James en 400 år sanka reformationsbiblia. Hon skulle være kommet i 1600-tallet, 1500 kanskje som Øslendingun, 1544. Men hon kom ikke før nå i 2015. Men hon rett skriva. Og hon avskåren fra mainstream. Hon avskåren fra hvordan heimeren dandar
og andar og tåsar og dansar og hvat han så finner på. Hon helt sin egen. Lukka som Jesus Kristus helt sin egen, såleis hans herre år øysene helt sin egen, og avskåret, skilt fra syndarum og gjort hagre. Lukka som Jesus okkar høvdsprester, Hebrea brev 6:26. Tui at ein slukur høvdsprestur sama i okkun, som heilavur, moinaleisur, eudolkavur, skildur fra syndarum, og gjørdur hagre enn himnanir, made higher than the heavens. Hvor gjør han hagre? God feir. Ja. Jesus Kristus ta i holde komna året. Hetter hans herra skriva i år. Og hvor skulle det ikke også være eudolka, høylagt? Skilt fra syndarum. Det vil si skilt fra öllum tog som allgongt, vanligt, towards contemporært. Tid som snakker om contemporary Christian music og alt det brasi her. Det nei. Guds ord det fullkomlig halt så det altså. Halt så det 100%. Og sjálvan det tog øysene føreska King James. 100% sin egen. Tar sunko en lovsalm. Ja, en lovsalm vid PS. Det ikke vi PS at gjøre. Lukka som PS, så skriver at okkur tvattel under det nei. En lovsalm. Ikke psalm, nei, en salm. En salm. Men ikke en kavhøytna kyrkjesalm. Nei. En Guds års salm. Tan salmen tar sjunko her ute i her, bare Jesus skulle være tidsin. Ja, tar sjunko fører ut av Olivenfjallet. Tan lovsalmeren tar sjunko. Det var en salmer ur saltaren. Som Luther sier, der salter, og Gudbrandur Øysene sier, der salter. Ja. Hvor er det lysende møy her i vire? Hvor er det? La meg hvor er det? Hetta interessant. Hetta ordla monskjutat her. Hetta ordla kronskjut og monskjutat her too. Hetta så som mer dama vel sitt hitje på. Og lesa det klar I vel. Úrslæns fra 1544. Her hever du formålet, eller foråret til Martin Luther I det gamla testamentet, som Gudbrandur hever tutt. Formålet iver hid gamla testamentet, Dr. Martin Luthers. Ja. Og hette så onkur tilåkning til Fredrik og en annan aller helst onkan denne kong og ikke tema så lykka folk. Biblia, það öll heilug ritning utlögð á norrænu. Biblia, det öll heilag allt hitt heilige rit utlagt av norrønum med formálum Dr. Martin Lutheri vi formáli eller foråret Dr. Martin Luthers prentad av hólum til Íslandi av Jóni Jónssyni MDL XXX og 4i. T M til 1000, D 500, L 50, XXX 30, til å si 1500 og furs, og så har du 4i, til å si 1504 furs. Gudbrandsbiblian. Det er sånn hvordan det gjørt.
Vi sånn en träskur i her, og så teksteren inn i ui, og alt det her. Ja. Ja, men ta få av ditt. Ta få av ditt i føresko bøyblene. Føreska bøyblene kommer ut i her. Det tog på. Føreska bøyblene kommer ut i her. Det Nudja testamentet, vår Herre og Frelsare Jesu Kristus. Anno Domini 2015. Träskorar mynt. Her navnet av Jehova til her. Ja. Träskorar mynt. Og der tar 12 attarfedrande her. Inner 12 apostlar lamsens her. Jeg har retta det som stender i ui her til det føreska, her som det Peter, ikke Peter, her som det Peter sjåvande. Etter sjåvande føresku stavsettingen i autoi, føresku King James stavsettingen. Cum privilegio stender her, det merker vi framutjar rattende. Det vil säga vi privilegium, eller mot privilegium, det vil säga privilegium til framutjarattor. Det vil säga, det var mot privilegium å slippe gjøre til det som hatt merker merker vi, privilegium, merker framutjarattor. Det var det merker. Ja. Og her handan träskora mynten, hon den samme som honker her i bruk. Som upprunaliga fyrsta sujan av King James Bibeln. Nej, fyrsta sujan i Nya Testamenten och i King James Bibeln. The New Testament of our Lord and Savior Jesus Christ. Ja. Det här för jag finns att jag funnit ut av näten och i gauar i upplösen så gör det svart kvitt och sätta in här och sätta förskan text in i steg 4. Føreska King James en bibel fullkomliga i reformationsandan, reformations tankagångene var stu. Jeg innstilla med 100%, ikke noe av hemst, nei 100% inn og dette her. Givi mot hjärta, mot sinne, mot høyla, mot tøy, og i 8 år, 8 til å gjøre det her. Og det så til. Nå får det komme kjøtt. Takk og lovprus. Takk og lovprus. Ja. Jeg får i 20.000 høylar bøyblir nå. Og så prentet det 20.000 høylar bøyblir at 2-3 år. Til 4 vi kunne fenka møvelige stavføyler og andre ting. Og få det rette og få at her søgene skifter ut. Så at den søgna helten, eller den søgna prentingen, hun verer pofrujare enn den fyrra. Ikke til at han fyrre full i føylen, men den søgna verer enn røynare. Det det som Det ser spenter til. Og god føy lov, takk og lov, og prus, og med avgjert tøy. Og mine 2 siste årene skulle være, ja, hva det deg? Cum privilegio. Så at, som sagt, så var det til Salmabøgen i PS framfor. Og så Salmer 8 og Salmer 2 og så var jeg frametter. Og vannhøylagt og spottande eller høye, det var det så ikke. Ja, du kan kalla det hva du vil, du kan spotta det hva du vil, du kan si om det hva du vil. Men dette i reformasjonsandan. Og som vi leser for det her ur Hebreabran 26, at dette etskilt fra syndaren. Høylagt til litt opp gjørt hagre enn det som lagt nere. Gjørt hagre, lukka som King James Bibelen hun gjørt hagre. Hun skuir, hun polera. Til som du finner svør, du varst da.
Her er svør. Så det her. Skoine det nu. Eller kan det lukka fixast? Kan det lukka få til å skoina og kanskje bruna det litt synd mer, altså bruna det. Men det er det samme svøret. Ja, det er det samme svøret. King James Bibelen, hon er egentlig han samme som hentan og som hentan. Men ikke til å si, hon ber av. Hon skoiner, hon er altså hagre. Men hon er den samme, altså, ja. Hon sier det samme, men hon sier det bedre. Hon er bare, og hon er, altså her som hon bryter fra, her er hon til det bedre, omgående til det verre. Hon er bare så flott, og så døylig og så gøy. Så fantastisk. Salmabøgen, ja. Salmer 8 og Salmer 2. Og ikke til å si, men Salmer 3 og Salmer 4. Salmer 3 og 4. Salmer 5-6. Og så videre. Og i reformasjonsanda. Sjálvandi. Gjør så vel.